Når det er sånn, så begynner du. Ja, ja. Jule 3. 2. Jul. God. Jul. Stor. Stor. Nei, jul. Jul. Stor. Jul. Ja, du skal si ordet. Ja, jule 3. God jul. Nei, nei. Juletre. Reinsdyr. Stjerne. Julestjerne. Juletre. Juletre. Stjerne. Stjerne. Ja. Første ord er stjerne. Juletre, stjerne. Juletre, stjerne. Yes. Tre. Ja. Vise. Juletrefot. Vise. Begynner ordet på tre. Ja. Tre. Vise. Treskall. Vise. Juletrevise. Nei, nei, ikke juletre. Trevise. Nei. Tre vise menn. Yes. Tre vise menn. Korrekt. Skjerp deg, Rekka. Det er for lett, ja. Der. Å, herregud. Du ropte jo så høyt da, vet du. Brølte ut noe helt jævlig høyt. Hæ? Fy faen, Adrian. Nei, den andre der kan du ikke mene. Reka vet ikke hva det er for noe. Første ord. Er du klar? Ja, jeg er klar. Pepperkakehus. Pepperkake. Og hus. Pepperkakehus. Yes! Bra, Reka! Faen, du har aldri vært så god. Hæ? Fire. Fire. Ja, fire ord. Fire. Fire ord. Fire ord? Ja. Ok. Stay in the boat. Stay in the boat? Siste ordet. Et ord. Et ord? Ja. Misteltein. Var? Hva? Fantastisk! Nei. Misteltein! Pissetrengt! Kjempebra, Rekka! Hva er det? Ja, kom igjen da! Ja, men faen, skal jeg forklare det? Dør! En... Dør! Ja, dør! Dør, ja. Dør! Misteltein! Dør, vakt! Nei, faen, det er det! Ja, kom igjen! Dør! Nei, glem dør! Glem! Ok. Misteltein! Misteltein? Ja! Hva er det? Ropte jeg så høyt? Ferdig? Ja! Ferdig? Faen, misteltein! Misteltein, ja. Misteltein heter det. Ja, det er sånn som henger i, ja, det, sånn som du kysser, ikke sant? Ja, ja, jeg vet det. Jeg prøvde på det. Vi tror du har pisset trengt her.